De burde ha god trening, Lene Nystrøm og Søren Rasted. For det var altså andre gangen akvaparet ga hverandre sitt ja. Men når Barbie Girl får sin Ken, ja, da blir det et bryllup litt utenom det vanlige. Allerede tidlig på formiddagen startet forberedelsene til kjendisbryllupet. I den søvnige landsbyen Blaustrød, en halvtime nord for København, inntok sikkerhetsvaktene området i god tid før vielsen. Noe stort var i gjære. Her i Blaustrød fant Lene sin drømmeprins. Og mens gutta finpusset tale, tok det tungt bevæpnete pressekorpset ingen sjanser. Alle vet jo at Lene skifter utseende fort, og dermed ble samtlige bruder i Blaustrød foreviget denne dagen. Etter utallige møter i Sikkerhetsrådet ankom endelig en av hovedpersonene åstedet. Er du nervøs? Ja, med bryllupstalen på innerlommen inntok den spente brudgom kirken, og de prominente gjestene strømmet til i trygg forvissing om at det denne gangen var på ramme alvor. Da jeg hørte at det var de to som hadde funnet hverandre, så ble jeg veldig overrasket og sa at nei, det må være et PR-stunt, men så forsto jeg etter hvert at det var sant, og da ble jeg glad for det. Er du lei deg for at det er du som ikke gifter deg med Lene i dag? Ja, absolutt, hvorfor skulle jeg være det? Det blir sjovt, det blir en opplevelse. Vi gleder oss alle sammen. Og presten han ventet og ventet. 23 minutter forsinket ankom Lene kirken, sammen med pappa Tore og brudepiken kusinen Julie. Vielsen, hvordan var den? Den er som vielse flest. De fleste sier ja. Tross i kronprinsbryllup i Norge ble popparet behørig hyllet. Har du tenkt på at du gifter deg samtidig med kronprinsen? Ikke noe spesielt annet enn at det er den eneste dagen det var ledig i kirken. Gratulerer! Jeg ønsker dem alle lykke til, og jeg er så glad for at de får hverandre. Til lykke! Takk da! Var det en fin vielse? Den var toppen, men den var veldig varmt. Ja, den var nydelig. Vi ser om mamma kan få meg gir her, liksom. Det er jeg som pleier å kjøre. Jeg sa det var jeg som skulle kjenne, ville ikke ha meg av der. Etter litt startvansker fikk de nygifte bil i gir, og enkelte av gjestene sto litt slukøret tilbake. Toget er godt. Jeg er sjalu. Kun 110 gjester fikk plass i kirken, men på festen etterpå var det god plass til de 300 de inviterte. Og selv om pop-eventyret Aqua er over, ja, så fortsetter nok eventyret om Lene og hennes danske prins.